Langs kysten vår så har vi jo veldig mye spennende natur og veldig mye rik dyre- og planteliv. Og det er jo veldig viktig at vi lærer mye om dette her, sånn at vi kan forvalte det bra for fremtiden. Sånn at vi kan beskytte det dyre- og naturlivet vi har, men også at vi kan utnytte det på gode måter. En marinbiolog studerer livet i havet, og det gjør også en kystsoneøkolog. Men i tillegg så ser vi hav og land, elver og fjord, mennesker og kystnatur i sammenheng. Masterprogrammet ved UiA det gir en fantastisk mulighet til å jobbe med spennende forskning i en region som er helt i front nasjonalt i å teste ut nye måter å forvalte og bevare kystnaturen på. Som student i dette masterprogrammet så kan du velge relevante oppgaver, finne gode veiledere med høy grad av ekspertise, som også er en del av et internasjonalt nettverk som du kan dra veksel på. På UiA så har vi også nærhet til marine nasjonalparker og marine verneområder. Og her er også mulighet for å gjøre en del forskning på hvordan for eksempel verneområder kan brukes til å beskytte arter og økosystemer. Det er ingen tvil om at denne utdanningen er relevant for framtidens utfordringer. Samfunnet forventer at vi skal øke vår næringsvirksomhet knyttet til kysten og havet og de såkalte blå næringene. Så hvis denne villete utviklingen skal bli mulig, så må det gå hånd i hånd med kunnskap. Og det er da kunnskap fra forskerhold innenfor fagfeltet kystsoneøkologi, eller forvaltere som har denne kunnskapen. De kommer til å bli nøkkelpersoner i en framtidig utvikling av de blå næringene. Etter du er ferdig med en mastergrad i kystsoneøkologi, så er det mange muligheter for jobb. Du kan jobbe videre med forvaltning av kystsonen, du kan jobbe videre med undervisning, og du kan også jobbe i næringen. En annen mulighet er å gjøre som jeg har gjort, og gå videre med doktorgrad, så du kan fortsette på universitetet og forske på dyrelivet og naturen langs kystsonen.